Hello! Det var en klein start. Nei. Vel hjemme fra en fantastisk helg nedi... Oi, damn! Har du sett? Ja, jeg filmet. Rått! I hvert fall, vel hjemme fra Camp Villmark, en fantastisk helg. En av de bedre helgene jeg har hatt på dritleng. Og det var første gangen jeg var der i fjor, og det var bra. Men i år så var det enda bedre, synes jeg. Fytte hvor bra det var. Det er lenge siden jeg koset meg så mye. Det er nest siste dag av bæverjakta. Og som dere vet, så har bæverjakta gått helt skjeis i år. Helt siden jeg så oteren, som dere så i forrige film, så hadde jeg sett snutten. Han har vært søkk bort. Så jeg vet av pokkeren, så i dag så er jeg litt sånn overtroisk. Sånn den buksa her. Den hadde jeg på meg når jeg skjøt den storbæveren på 34 kilo. Også oljeordnertøyet jeg har på meg nå. Det hadde jeg på når jeg skjøt bæveren i fjor. Også er det nøyaktig 2 år siden i dag at jeg skjøt den store bæveren. Så jeg er litt overtroisk, men jeg har... Fader, det har vært så kult å få til det i dag. En liten tur utenfor området nå. Eller ikke utenfor området, men lenger opp enn der jeg bruker, oppenfor en stor foss, som er oppenfor der jeg bruker å sette vanlig. Grunneieren hadde en mistanke om at de kunne ha trekt opp oppenfor den. Så en liten sjekkerunde nå, for å se om det er noe spor etter den. Dårlig ut, men... Kunne se ut som det var noe bort på det, men nei... Nei, tusler jeg litt lenger opp og sånn. Det ser dårlig ut, gutt. Han har vært her, men... Det er ikke noe å sette seg på post etter meg. Det er for gammelt. Der derimot, det er jo et avtrykk i gjørma. Da må vi utforske litt mer. Det kan ikke være gammelt. Ja da. Her har vi. Cool. Nei. Ser dårlig ut. Så jeg kjører tilbake. Går tilbake til bilen, og så får jeg dit. Vi bruker. Da fant jeg faen meg ferske spor. Mye lenger opp enn det jeg trodde. Så da blir det litt endring i planene, faktisk. Da blir det snikhund, for her er aldri godt å gjøre på elgejakt. Jeg har ikke peiling på hvordan elva er. Så da må vi prøve å snike oss langs elva i stedet. Det var ganske gøy vind, ja.
det ble slutt på beitinga. Det var ikke mer spor lenger opp. Nå skal vi gå over underland da, når jeg er i gang. Jeg vet ikke om åpningen lenger opp her, så kan det kan det være. Vi får se. Jau, det var helt dødt lenger opp. Ingen noe som var fra fjor, vil jeg tro. Kanskje tidlig høst, men ikke såpass nytt at det er noe, så da er det ikke noe som skremte den bort, eller så har man ikke visst seg når jeg bor her. Men da vet du det, eller litt av det, så nå er det bare å komme seg til elbilen og ferte den faste plassen lenger ned i elva. Det er ikke noe vits å sette i. Så, sliten nå etter Camp Fullmark. Litt sånn blåmandag. Vikeren er helt gjennomblitt. Greit. Da har vi flyttet oss litt lenger ned i elva tilbake til den faste plassen. Og måtte jeg gå inn til enda en annen vinkel for, som dere ser her. Alt det brune er kuskit. Så det lukter skit i bygda. Nå. Nei, jeg skal komme meg ned og så faen, så er det frøa der, vet du. Jeg gidder ikke å gå av vanns i skit. Skole har tatt dem.
fiske. Hvor mange skal jeg kitte? 10 over 9. Jeg kommer ikke å komme her, Lall. Shit. Gigantisk. Jeg kan ikke være med denne dammen her. Det går ut. Faen, så.
så fette typisk. Pokken også. Finner jeg den. Det er litt oppig. Jeg har bare gått hit og sett meg med en gang. Jeg er 99% sikker på at den får akkurat i det jeg kom opp. Fader, jeg skjønner ingenting, han. Jeg gikk oppover den fossen jeg snakket om. Der jeg ikke trodde at det kom til å være noe, for der var det... Det er bratt opp der, liksom. Og det har jo vært tegnet etter den oppe her jeg har suttet i. Og... Da tenker man en tips om når man skal på bærevakt, det er jo å gjøre forarbeidet. Du må jo gjøre deg kjent i området. Så ser det ut som jeg har misset totalt. Det var jævla flaut egentlig. Jeg gikk opp dit oppom demningen. Og akkurat det jeg bekket opp. Plupp, her jeg. Og der blir det masse bølger og styr. Uff. Nest siste dag. Og i morgen har jeg ikke anledning. Så her blir siste runde. Og jeg finner ut at mest sannsynlig har forflyttet seg oppover. Oppover elva. Uff. Nei. Men i hvert fall. Det blir mye mer... filmet fremover. Mulig jeg snekker opp en liten infofilm, kanskje. Og litt hva som er planene. Vi får se. Det blir jo en dødperiode nå, for nå er det jo ikke mer å jakte på før 15. juli. Og ikke har jeg planlagt noe utlandstur, eller? Så, takk for nå. Så håper jeg det var artig, kjedelig, litt artig, kjempeartig. Og så tok vi følge med videre, så håper jeg ikke det var gør kjedelig. Hva kan man si? Abonner, subscribe, trykk liker, del. Ja, gjør det også, blir bra. Over og ut.